Du, jeg snakket med Joner, vet du. Mm-hmm. Og jeg fikk låne litt prompepulver. Du vet prøver det, eller? Ja, jeg må prøve. Hei, jeg Lina Måvi. Og jeg Arnt Olav, og det premiere på kino igjen denne helga. Vi har blant annet premiere på Need for Speed, en ny racingfilm med blant annet Aaron Paul i hovedrollen. Han blant annet kjent som Jesse Pinkman fra tv-serien Breaking Bad. Jeg gleder meg til å få med den filmen her. Men vi har vært og sett to av godbitene som har premiere den helga. Det blant annet Dr. Proctors prompepulver og så Saving Mr. Banks. Den har vi begge sett, og hva synes du om den, Line? Jeg synes den var helt herlig. Altså, som dere kanskje legger merke til, så jeg veldig Disney-fan. Altså, jeg har litt av hvert, og litt mer enn det. Så denne filmen her var jo magisk for min del, pluss at jeg elsker jo Tom Hanks. Og det som litt moro å vite i den filmen her, at Tom Hanks faktisk i familie med Walt Disney. Det ganske gøy. Det her jo kampen til Walt Disney om å gjøre Mary Poppins om fra bok til film. Så han har prøvd i 20 år å overtale P.L. Travers, altså forfatteren av Mary Poppins, til å gjøre det her om til Disney-magi. Så hun lar seg overtale til å komme til Los Angeles, og de prøver da å vinne hun over med ting de har tenkt på i mange år. Hun sier jo blankt nei til alt. Den særeste dama du kan komme borti, men vi vet jo på en måte hvordan det ender. Det ble fint til slutt. Welcome, Mrs. P.L. Travers, to the City of Angels. It smells like jasmine, chlorine, and sweat. Introducing the creator of our beloved Mary. Poppins, never ever just Mary. Now, where is Mr. Disney? She's here. Well, Pamela Travers. You can't imagine how excited I am to finally meet you. Would you mind? My name is Mrs. Travers, Mr. Disney. Oh, Walt, now you gotta call me Walt. 20 years ago, I made a promise to my daughters that I would make your Mary Poppins fly off the pages of your books. I promised them, Pam. I know what he's going to do to her. She'll be cavorting and twinkling. You can't make the film unless you grant the rights. Damn. Ideas. What kind of ideas? Constables responsible. No. Responsible is not a word. We made it up. Well, unmake it up. Det har jo vært mye bra norsk film i det siste, og nå kommer de endelig med en sånn prompis humorfilm. Og det Dr. Proctors prompepulver. Og den har du sett. Hva synes du om den? Ja, det har jeg, og jeg koste meg skikkelig under denne filmen her. Dette jo filmen basert på Jo Nesbø sin bok Dr. Proctors prompepulver. Og ikke andre enn Kristoff Joner kan spille Dr. Proctor. Han jo ikke alene om å ha disse fantastiske rollene. Atle Antonsen spiller skurken i denne filmen og gjør også en veldig fin rolle som skurk. De leker seg fritt og mye, og det hele jo hele tiden rundt Dr. Proctors prompepulver da. For dette noe greier han har finnet opp, sånn at man begynner å fise litt, men det tar fort av, man letter fort opp av bakken etter hvert som man tar litt mer av det. Så en veldig morsom film, familien kommer til å like denne filmen garantert. I en by som kunne vært din eller min, to uvanlige venner på vei mot et helt spesielt møte. Som vil forandre alt. Dr. Proctor? Mine damer og herrer! Hva eksplosivt? Fantastisk! Luktfritt! Åh, ufarlig! Gjør dere klare for... Dr. Proctors prompepulver. Det jo en fantastisk oppfinnelse. Et prompepulver som ikke lukter noe. Kan liksom ikke bruke det til noe. Selvfølgelig kan det brukes nå. Perfekte forhold. Fri luftgjennomstrømning gjennom anus. Hullet. Ok, lille pulle, du klar? Pappa! Prompepulver!
pulveret. Vi stjelte pulveret fra den rødhårede dvergen og fiselyset. Bare se! En stor tørn i ræva, jo! Vi skal på et aldri så lite hjemmebesøk. Hjemmebesøk? Ja. Vi skal foreta et aldri så lite uttak. Uttak? Men herre, gi meg for noen pottetette unger, da! Som vi nevnte i forrige uke, så deler vi ut 10 fribilletter til filmen The Grand Budapest Hotel, som har premiere neste helg. Du kan sende inn en beskjed til oss på filmanmelde@gmail.com eller sende oss en melding på Facebook. Da blir du en del av den konkurransen der. Vi hadde konkurranse i forrige uke, og spørsmålet da, hva var spørsmålet da? Det var hvem sa This is Sparta! I 300. Svaret var selvfølgelig Gerard Butler, eller King Leonidas da, som også var karakteren han spilte. Vi har konkurranse igjen denne uka her, og du kan vinne 2 fribilletter. Spørsmålet vi vil ha svar på denne gangen er, hvem er det som spiller Walt Disney i Saving Mr. Banks? Svaret kan du sende til filmanmelderne@gmail.com og marker mailen med konkurranseuke 11, eller så kan du sende oss en mening på Facebook. Gå inn på SF Kino Skien sine sider på Facebook, der finner du våre innslag. Lik, del, kommenter og alt det der, så snakkes vi igjen neste helg. Ha det bra! Slapp av, de er luktfrie. Det er ikke minnet.